Der er Elise. Den stjerne på toppen. Så kult! Kjempefin. Og vi har jo fått masse utfordringer av julenissen. Det har vært gøy. Og vært veldig nyttig. Oi! Se, der er det en pakke vi har glemt. Oi! Oi! Se der, da! Oi, det er et brev. Hei! For en julaften det ble, det er fra julenissen. Tusen takk til alle som var med på julekalenderen og juleutfordringene i år. Nå har jeg vært verden rundt. Det hjalp veldig for meg at dere var med, fordi det var en veldig stressende jul. Jeg så inn i mange ulike hjem, og det var mange som koste seg, og det var utrolig koselig å se. Likevel er det babyer, små barn, barn, ungdom, voksne og eldre, der det høyeste de ønsker seg er en familie, trygghet, størst av alt er kjærlighet og en mening med livet. Selv om juleutfordringene nå er over, håper jeg virkelig at vi kan ta vare på hverandre. At vi kan se hverandre i det nye året, og kanskje gi seg selv og andre mennesker en mening med livet. For livet er sårt, og det kan endre seg. Dere opplevde ulike utfordringer selv i denne julen, og vi lærte sammen på den tøffe måten at selv om man så gjerne ønsker at ting skal gå etter planen, er det ofte ikke slik livet er. Livet ser ikke slik ut for alle, men det største vi kan gi hverandre er kjærlighet resten av desember. Videre gjennom 2023 og videre gjennom livet. År for år, måned for måned, dag for dag, time for time, minutt for minutt og sekund for sekund. Vi må se oss rundt og ta vare på oss selv og andre. Jeg som julenisse har i år et litt spesielt juleønske. Jeg pleier å oppfylle det selv. Men dette trenger jeg hjelp til, fordi det klarer jeg ikke alene. Mitt juleønske er at alle skal føle seg elsket, verdifull og tatt vare på. Vi ses neste år, og jeg dukker innom av og til for å se om at alt går bra med dere alle i verden. Ønsker dere alt godt. Mine forlenehunder er en gave. Her er det en gave for utfordringene deres. Jeg håper den kommer til nytte, og tusen takk for at følgerne deres og dere godtok utfordringen. Uten dere hadde jeg ikke klart det, så tusen takk. Har veldig lyst til å ses til neste år, og kanskje det blir utfordringer da også på litt andre måter. Vis kjærlighet til hverandre og ta vare. Veldig glad i dere alle. Vi snakkes til neste år. Mange klemmer julenissen. Og så, det han ønsket var jo at vi skulle ta vare på hverandre. Og vise kjærlighet. Oi, det er mer her. Ja. Oi, er det like? Oi, da tror jeg det må få lov til å gå, altså. Åh, vi har fått mange leker, vi. Oi, oi, oi. Og så se her. Dette er til Bromle. Oi, Bromle. Oi. Og dette er til Alicia. Alicia. Og så er dette til Amelia. Og så er dette til Amadeus. Her står det I believe in Santa Claus. Den var veldig fin. Og så er det noen gaver her. Oi, oi, oi. Og så godteri, Bromle. Oi, oi, oi. Det var stas det. Og det må vi huske på av julenissen, at vi må ta vare på hverandre. Kanskje han har lyst til å smake på noe. Det var veldig koselig. Og jeg også, vi vil egentlig takke at vi sto sammen, og at dere hjalp oss med julenissen. Han hadde ulike utfordringer, men det var kanskje viktig. Ja. Så da, kanskje det blir veldig gøy. Jeg skal jo leke. Ser jeg. Er du flink? Så da blir det jo sikkert veldig spennende da, om han kommer til neste år eller ikke. Og så blir det jo veldig spennende til neste år. Vi har mye planer. Så det blir gøy. Da snakkes vi. Ha en fin jul videre. Ha det!